Det är säkert flera som känner igen den boxen där. Den här läsen. Det är... Jag ska ge en liten reklam. Det är kul in. Här är en lys lager. Procenten är 5,6. EBC är 10. Och IBU är 20. Lavar är en vanlig industripils på IBU. Gammal tysk ölstilpengar. Vi kan se om skamlös som är flänk och karbiserar. Det blir en liten överflå. Här. Det kanske är resten på boxen. Det är möjligt. Men det är i alla fall icke. Då har jag fått i käften nu för att stoppa. Så var det ikke noe som jeg sier at det, ja, det dryppet litt av boksen, for det er noe sniv overkarbonisert, eller at det har vært uendig med boksen. Eddie var tørka på golf. Hvis noen lurer, nu lydkamera. Jag siktar mot glaset, mot lampa. Kameran mitt har LED-lamp. Det är på farge med en lyspil, med en pils. Men den verkar vara kanske lite mer sån, ja, mörkare. Gull eller kanske mörkar. Det är väldigt markpräglat. På Roma. Det här är lite av det här tyske klassiska romerna, alltså. Ja, lite syrlig kanske. Men jag vill säga det är väldigt mörkt. Paroma. Lysbrö, luff. Kanske tjax. Alltså det är lyse tjaxan. Bokstav tjax. För det som huskar dem. Jag kan se dem på det då. Och så är det lite syrlig tysk hummer. Få lite blomster, citron. Alltså, vad är blomster och vad är... Blomster kan ju lukta lite syrlig också. Och vad är citron? Den luktar ju syrlig den också. Men den är ju inte gallsur.
hvis du ikke nu kjølver nasen i... Det er noe også som minner meg litt om svovel. Kanskje litt sånn. Jeg vet ikke om jeg skal si hva jeg sammenligner det med. Rett ut da, men det er litt sånn maispreget. Og så sier vi baby. Litt brent fyrstøk. Altså ikke akkurat noe ting. Det er en søtlig lukta du får når du tenner fyrstøkken. Ikke når du begynte å brenne treverket. Ja, for å være helt ærlig da, så kan jeg si litt som babybæsj. Det er stort å si det, men... Det er godt. Det er ikke sånn at jeg sier at dette er som å stekke nasen i en breie. En annen måte å se på, det er litt sånn honningaktig. Og da snakker jeg om ren honning. Du har litt av sødmen, du har litt av blomsten, du har litt av ditt og datt som bierne et. Lager honning av. Jeg liker aromen. For det er faktisk egentlig ganske vanlig på her. Og du får litt sånn søtelige lukter, søtelige minner. Men kanskje litt syrlig. Beklager, gamleus. For den måten jeg sa det på. Men jeg er litt sånn rett frem. Ja, hvis noe lukter jordbær, så lukter det jordbær. Himmel. Det er en sang som går igjen i høyre mitt når jeg sier å himmel. Heaven is a place on earth. Dette ølet har jo flere fester. Og jeg vet at Anders har sagt en ting om det, og jeg sier kanskje en annen ting om det. Men det er mer rett frem da. Kanskje. For jeg liker å være rett frem. Men på smak. Alt det er sånn med mais og ja, det er sømmen og det der. La oss si... For jeg sier det er pent og lyssjokolade. En stor endring på smak. Her er det
pilsmalt. Rusmalt. Her er det litt sitron. Litt fruktig. Kanskje litt syrlige bær. Syrlig frukt. Clementiner, tenker jeg på. De er søt og sur. På samme måte. På samme tid, mener jeg. Her var fantastisk, egentlig. Jeg har vært veldig rett frem. Jeg har vært veldig kritisk, kanskje. Men noen sier meg at det er sammenlignende med avføring, da. Men det er positivt. Men. Det er en perfekt kombinasjon mellom maltsødmen og kanskje litt syrlighet der ifra humlen. De spiller altså så godt i dag. Altså, jeg tror faktisk dette er noe av det bedre jeg har vært borti. Jeg vet du er en flink brygger. Men du overrasker meg. Du har fått meg til å like britisk kummer i år. Jeg tenker jo på ved Corey Sarov. Det var det du bygget av fem. Min om dronning Elisabeth sin død. Med at hun var stor fan av Corgi-rasen da. Men det er altså, det er skremmende. Det er mer kylig. Helt søtt? Ja. Jeg må bare komme til en konklusjon. Jeg har bablet meg veldig. Som vanlig. Saxon. Og det er ren Saxon. Et av de ørene jeg skulle, altså, skulle gjerne sette opp skrevet, men når jeg tenker meg om, så tror jeg faktisk at du har sendt oppskrifter til meg. Så jeg må bli flinkere og rydde og med det at det ligger sikkert ut på brofaget og få det arkivert. Sånn at det blir en plass og reit. Der ligger arka overalt. Oppå pulsen, du. Men som sagt, dette er noe av det jævla beste. For
Det var nu så. Jeg var putte. Men da at det matpreget er der i den undertone av sødme, den tone av sødme. Jeg vet ikke om jeg er 100% enig i 50-50 der, men 45% sødme, resten sydlig. Og jeg tror vi... Men jeg har jo ofte løst å se videre. See that's it.